jeg så heldig at jeg har fått tak i Hanne Lisbeth Løyte. Hanne Lisbeth, hun pilotklasseansvarlig i NDLA, men nå hun ikke på jakt etter klasser, hun på jakt etter skoler. Og hvorfor du på jakt etter det, Hanne Lisbeth? Jeg på jakt etter skole fordi at fra høsten 2018 så skal NDLA framstå i helt ny drakt. Jeg på jakt etter skoler som kan være med å teste ut ny struktur og nytt innhold på NDLA. I tillegg trenger vi skoler som kan være med å teste ut fagstoff under utvikling. Og nå kan det hende at du ser på og tenker, åh, dette hadde vært helt gull hvis min skole kunne få lov til å være med på. Hvordan skal de gå frem? De går frem med å sende en mail til meg med en linje eller to om hvorfor de har lyst til å være med på prosjektet. Og jeg er jo først og fremst på jakt etter skoler som liker å tenke nytt og som ser muligheter. Ja. Og hva kan skoler som blir med ha som utbytte av dette? Ja, det de får som utbytte er blant annet at de får lov å være med på å påvirke fremtiden til NDLA, som er Norges største digitale læringsplattform. Ja. Og hvis du har lyst til å være med, og din skole skal på en måte være med og prege fremtidens NDLA, så send en mail til Hanne Lisbeth.